Ja. Det er 14. desember, og Alexander, du, Alexandra, du har ikke fått lov til å sette på bloggen min. Du har egentlig ikke lov til å se noe heller. Du har egentlig ikke lov til å se noe heller. Men hvis du har lyst, så kan du få lov til å se noe. Sånn. Ja, jeg skal ta bildet etterpå. Jeg vil at du skal våte at jeg synes at du er en forferdelig jævlig forferdelig jævlig fin måte å starte på. Jeg synes at du er en forferdelig bra person. Jeg digger å snakke med deg over på Skype. Jeg skal ikke, ja, jeg kan godt si det at jeg elsker deg som en venn, og jeg synes du er helt fantastisk, og du har ikke levd til å forandre deg, for å si det sånn, for da kommer jeg og tar med noen på døra, de som gjør sånn at du tenker at du ikke skulle ha forandret det, for du skal være den du er født som, og dem som ikke synes, dem som sier noe annet, dem skal bare ja, jeg skal signere tegninga. Jeg skal signere før jeg skal legge ut. Bloggen min har ikke stor skjerm. Ja. Bruker TV. Så nå skal jeg snart legge ut den videoen her, så du får se. For du har jo ikke sett den enda. Eller, når du ser videoen nå, så har du jo sett den, men hvor skal jeg signere den da? Der. Det ble uklart. Der. 14. I 12. 11. Andreas F. Storli Aka Eilar Eilar Kuk. Ja, det er forkortelse. Eilar Kuk. Så... hva synes du? Håper jeg synes det ble bra, og jeg synes at du er bra. Så blogges oss, og snakkes på Skype.